Hei. Ja, jeg tenkte skulle snakke litt om reisetid til og fra jobb. Det jo litt vesentlig når en skal pendle frem og tilbake hver dag, så det greit at det går kjapt. Jeg bor jo ved Haugerud i Oslo Nord, og det jo ganske kjapt med T-bane. Det ca. Ja, 12-13 minutter med T-bane inn. Og så må jeg gå litt til stasjonen, men kanskje 20 minutter ned med T-bane. Men det som er ulempe med T-banen er at det er ganske mange stopp, så den går litt sånn tregt. Men den går relativt ofte, da. Det er jo en fordel. T-banens siste T-bane er vel ca. 1 time på natta. Og med buss, for eksempel, der går det veldig tregt, så det tror jeg er 45 minutter skal jeg komme hjem til og fra. Så det er jo aldri noe aktuelt tema. Det er kun på nattestid. Altså, det er jo den tida jeg har å forholde meg til, da. Men hvis du går over på tog, da, det går mye raskere, det er mindre stopp. Det er jo, skal jeg beregne 20-30 minutter, så kommer jeg ganske langt ut fra Oslo, som er også aktuelt, så lenge det er nærme togstasjonen. Så jeg driver og ser litt avstanden, da. Hvor langt ut du kan gå for den reistiden. Ulempa er jo at du kommer jo ut i, langt ut i bussen. Og da er det litt problem på nattestida hvis du skal hjem. Så det er jo ulempe. Så det er jo, ja. Så det er jo den reistiden jeg tenker å forholde meg til. Så jeg driver og ser litt hva som må til. Husk å abonner på kanalen og nyhetsbrevet, så blir du oppdatert. Ha det.